Folk er ferdig ved å missa månen borster av kvarjenfattelig og kvannfattelig. Jeg lurte etter utart nakka nu, så hørte jeg en mann sige at vi færre krutju kvar nøren. Hvis vi færre krutju kvar nøren, så færre vi bare krutju i det samme parst. Men hvis vi færre krutju kvar annan, så er vi til hver sånne parst. Sørst du til at det ikke lukka mykje, skil du hva sier. Er færre krutju vi kvar en øren, så færre vi bare saman i krutju. Hvis vi færre krutju vi kvar en annan, så krutjas vi til møte kvar en øren. Det kan ikke være det samme. Så til yngre atterlig til å huksa sin tur. Kvar er gjerne selv når sving og huksa, hva tratta, og spyrja til eldre, og tåsa vanda det kunne male. Og hosdøyta høyre enn ta akademikere tåsa som småbød. Det er egentlig hosdøyt. Og etta kringvarpspatje òsne som først var et innelig ut. Ekvile hosdøyt. Sett i høylandsving, året hos,